Kom jij niet op? Oi. Ja, han var inte i form han. Nu kommer han. Vet du det? Där slår han lite. Ja, han liker det han. Han är lite sån, han liker sån som det var för pissen. Uff, den filmen var inte längre tåka. Det går bra hvis jeg sier unnskyld nå, på film. Skal jeg si unnskyld? Unnskyld, da. Men han liker å bli slått på, så så gærent var det ikke. Nei, da vet jeg. Han har så fint av det ikke. Hvis det er så lett. Vidar er glad når jeg hører det. Skulle han over der? Nei, han skulle ikke.